Du vant jo til slutt mesterens mester, ble gjemt der. Og der treffer han, blir mesternes mester, Olav! Når du tenker tilbake på det, hva minnes du best fra innspillingen? Nei, altså, mesternes mester, minnet derfra er jo samholdet og kameratskapet. Fantastiske folk, herlig produksjon. Du ble jo godt kjent med mange av de andre deltakerne, Helene Spilling blant andre. Og fått med deg at hun driver og dater en av våre beste fotballspillere. Ja da, det har jeg fått med. Hun spurte pent om det var greit. Så Martin er en bra kar, så det går nok fint. Men Martin må nok hjemme på Tufte for en liten sånn der, gjennomgang og utsjekk at han oppfører seg pent. Så ja. Vi tar det nå når Premier League er ferdig. Han skal bare stikke av med gullet der borte først. Ja, han skal få lov til det. Ser bra ut. Martin er bra nok for Helene. Martin virker som en veldig, veldig solid fyr, men han må gjennom Nåløy først. Han må kanskje en tur bort på Tuftegården? Ja, han må nok bort og løfte noen traktordekk og kaste noen øks, skjære motorsag, for å se om det er trøkk nok, sånn at han kan ta vare på Helene i alle fremtiden. Ja.